Hei, velkommen til dette miniforedraget om Kon-Tiki. Mitt navn Lars Strøm. Jeg skal fortelle om en mann som heter Thor Heyerdahl og hans lille båt. Det var en gang en mann som het Thor Heyerdahl. Han var veldig bestemt på at noen inka-folk for kjempelenge siden klarte å lage en båt av strå og seile over havet med den. Ingen trodde på han selvfølgelig, så for å bevise det så lagde han en slik stråbåt selv og utførte oppgaven selv. Dette var selvfølgelig veldig upraktisk med tanke på at han hadde vannskrekk og ikke kunne svømme. Han fikk med seg noen gode kompiser på den oppgaven, og oppgaven var å kjøre over et sinnssykt langt hav med en båt laget av strå. Eller noe. Nå skulle jeg egentlig fortalt om da de var på båten, men hvis jeg skulle fortalt alt det opp til detalj, så hadde det tatt 42,5 timer. Så jeg hopper over det. Etter 101 dager, 4 timer, 16 minutter og 8 sekunder, så hadde de klart å kjøre over det sinnssykt lange havet med den sinnssykt teite båten. Ferdig.